Det var jo kvinnfolket som ville snakke om noen ting og sa godt i stå. Jeg var litt utenfor, jeg sto i jakke, jeg sa lige hjemme kunne pakke. Hun snudde ryggen til og bare gå. Og hiv og høy, og hiv og høy, og hiv og høy. Det var om sommeren, jeg var på gråten. Jeg hadde stor motor og nok bensin. Men alt hun sa til meg var med i båten. Det var den sure, dumme, gamle låten. Når det blir eddik ut av deilig vin. Og hiv og høy, og hiv og høy, og hiv og høy. Alle dere i Flekkefjord som har tatt så godt imot en mandalit som meg. Jeg føler virkelig at det er et sted som jeg kommer i vadder,
som min far pleier å si. Og han i sin tid bodde jo her i noen år i Flekkefjord, så han har jo snakket varmt om det, og det hører med til historien at jeg lærte å sykle her i Flekkefjord når jeg var 6 år, så tenkte jeg. Og det morsomste var at det var i Hidragata, for det var en gammel dame som hadde en sykkel som vi hadde sett annonse i Lindesnes avis, og så dro vi til Flekkefjord og hentet en rød sykkel. Og da husker jeg at jeg lærte å sykle i Flekkefjord i Hidragata. Lite visste jeg om at 35 år senere nesten så skulle jeg bo i samme gate. Og i sommer så har jeg fått lov til å være her i snart 9 uker. Jeg hadde jo en drøm om å føde på Flekkefjord sykehus. Og det trodde jeg skulle skje litt fortere enn det ble. For dette lille barnet ventet 14 dager ekstra på å komme. Så vi brukte sommeren rett og slett på å tilbringe sommeren i den nydelige lille båten som vi har, som vi har kalt Agnes. Og da satt jeg høygravid i Agnes, mens bølgene gikk opp og ned og tenkte, dette må jo i hvert fall sette i gang fødselen. Men etter hvert som det varte rakk, så det var ikke det som hjalp. Og 14 dager etter termin, så fødte jeg en liten datter på Flekkefjord sykehus, og det er vel knapt nok noe sted hvor sykepleierne sier, skal du dra nå? Jeg trodde du skulle være en uke. Hadde jeg født i Oslo, så hadde jeg omtrent blitt kastet ut dagen etterpå. Så vi har hatt gode uker i Flekkefjord, både til havs og til lands. Derfor har jeg lyst til å synge en hyllest til det livet som vi har her i denne vakre byen. Det er et liv hvor det handler om rett og slett at ting går litt saktere, det er nærere, og man har en helt egen ro som jeg har lenge lengtet etter. Og Cecilie Larsen er en god venn av meg, og en eminent tekstforfatter som kommer fra Hidra. Hun har skrevet en tekst om akkurat det å være her og nå, og leve det sakte livet som man lengter etter. Hun har skrevet en tekst som heter «Ved havet». Og «Ved havet» handler om rett og slett det å ikke alltid kikke så langt fremover. Det å tenke at bare jeg kommer dit, bare jeg kommer langt nok frem, akkurat der borte, da vil ting bli bra. Eller å tenke at man dveler ved ting som har vært, og tenke at jeg skulle gjort det annerledes, jeg burde ikke sagt det, jeg burde ikke gjort det. Det er fortiden. Cecilie Larsen har skrevet en tekst om det å anerkjenne akkurat tilstanden man er i her og nå. Alt som jeg vet finnes her og nå ved havet. Og når vi hadde lydprøve her nå i sted, så rett og slett satt meg og Oddbjørn og spilte igjennom ved havet. Og da så jeg plutselig på mitt til venstre, så rett og slett at det var en eminent person på stilgitar. Så tok jeg rett og slett nesten og kidnappet han og sa, kan ikke du være med på ved havet? Og Harald Øgreid i Nashville Sound er så sporty at han er rett og slett med på et lite stunt her og nå. Det er stunt, det måtte jeg presisere. Det er første gang ved havet har med seg stilgitar. Jeg lar tankene dra til havet og la hele min sinn følge med. Mine sko tar jeg av ute ved havet. Bare tar mot en sak. Be free.
vært veldig spent på dette arrangementet. Og det jo i Lions regi. Lions International, de var 100 år i fjor. Og til neste år så fyller klubben i Flekkefjord 50 år. Og jeg har nesten vært med like lenge selv. Jeg begynte i det første året. Så når et av medlemmene foreslo at vi skulle arrangere Syng med oss, så var jo det en utfordring i seg selv, og jeg må si jeg har vridt nakkepuder mi mer enn en gang om natta, for det har vært mye tankevirksomhet bak. Men når det gjaldt å få artister til dette programmet, så var det en utrolig enkel sak. For alle sammen sa ja, og ingen får noe for det. Anten gleden ved å synge til dere. Det er jo en glede i seg selv. Altså, det er noe som heter stresssyndrom. Og det tror jeg har fått. For det er at stemmen min, den blir dårligere og dårligere ettersom kvelden går. Og jeg skal til og med være med og synge. Men sånn er det bare. Yes, he's a good-hearted woman in love with a good timing man. She loves him in spite of his ways that she don't understand. With teardrops and laughter they pass through this world hand in hand. She's a good-hearted woman, loving a good timing man. Yes, he's a good-hearted woman, loving a good-timing man.